å forklare verdien av å handle mobilt arbeidsutstyr som en tjeneste, må vi se nærmere på total cost of ownership. I TechStep har vi mye god data på hva det faktisk koster en bedrift å kjøpe tradisjonelt, og kan derfor synliggjøre direkte og indirekte besparelser på 10-15%. Avslutningsvis skal jeg også nevne andre aspekt som ikke er med i nevnte besparelser. Når det gjelder direkte besparelser, snakker vi selvsagt om besparelsen knyttet til en høy initiell kostnad ved kjøp, sammenlignet med nåverdien av en lav månedlig tjenestekostnad. Og med finansiering kan man også få forskuttert restverdien på utstyret. I tillegg kan vi beregne en direkte besparelse på at bedrifter slipper kostnaden på eget antall lånetelefoner selv. Her må bedrifter gjerne ha ca. 5% ekstra utstyr for å dekke et løpende ettermarkedsbehov. En annen direkte besparelse er kostnaden på innholdstjenestene i bedriftsabonnementet, som på grunn av manglende kontroll og oversikt unødvendig blir dekt av mange bedrifter i dag. Av indirekte besparelser har vi her sett på en rekke prosesser relatert til en selvbetjeningsportal som dekker alle behov i livssyklusen. Først og fremst er sentralisert innkjøp mer kostbart enn å la de ansatte kjøpe selv. Data i TechStep viser at servicebehovet er ca. 10% per år, og vi vet den faktiske kostnaden av nedetid hos de ansatte. Det er også tidkrevende og avhengig av et godt datagrunnlag å innrapportere skatt. Alt dette har TechStep tall på, og kan følgelig beregne det vi her kaller prosesskostnader. Vi har også tall som dokumenterer kostnaden ved svinn, altså utstyr som blir mistet, stjelt eller på andre måter forlagt. Og kun basert på nevnte direkte og indirekte besparelser, kan vi altså dokumentere en total besparelse på 10-15%. Dersom vi da sammenligner en tradisjonell inntektsmodell med tjenestekjøp av mobilt arbeidsutstyr. Avslutningsvis skal jeg nevne et par andre viktige punkt som ikke er med i beregningen nevnt tidligere. Først og fremst er det verdifullt å ha et webbasert system som gir kontroll og oversikt på utstyrsparken. Det gir også stor verdi å alltid ha en oppdatert og moderne utstyrspark. Det å sette avvending av utstyr i system har også stor verdi sikkerhetsmessig. Vi vet også at fleksibiliteten og friheten til å velge selv gir mer fornøyde ansatte. Og det er åpenbart stor verdi. Sist, men ikke minst, må vi nevne verdien av dokumenterbart miljøhensyn. Med mobilt arbeidsverktøy kjøpt som en tjeneste, kan våre kunder dokumentere at alle telefoner blir gjenbrukt eller resirkulert. Det gir altså en udiskutabel verdi i et ESG-perspektiv.